det er Trovåg. Det er lokalisert i Vikebygd, litt utenfor Haugesund. Her produserer vi fisk som skal leveres til sjøen, laks, som til slutt skal bli mat. Fisken begynner reisen sin her hos oss, og når strenge reguleringer, så bruker de tiden sin her før de blir fraktet til fjorden. I klekeriet så har vi ca. 1,6 millioner egg om gangen, og de blir ca. 12 uker i klekeriet. Når de er ferdige i klekeriet og de har brukt opp eggsekken sin, så blir de flyttet til starthorngen, hvor vi begynner å fôre dem med fast føde. Vi vaksinerer fisken for å forhindre at de blir syke. Min rolle her på anlegget er å sørge for at fisken har en god reise igjennom, og at vi sikrer oss god dyrevelferd, og at fisken har det bra, og produktet vi leverer er godt. Navnet mitt er Hege Skikkelstrand, og jeg jobber her som produksjonsansvarlig på Trovåg. Det jeg liker best med min jobb, det er å jobbe ute, frisk luft, fin natur. Hvordan jeg skal beskrive min jobb til mine venner, min familie, det er at jeg har beste jobben i verden. Her bor vi mellom fjorda og fjell og produserer mat på en bærekraftig, fin måte. Den er 160 meter omkrets og er mellom 55 og 70 meter djup. Og har rett mot 120 000 fisk oppi seg. Fremgangsmåten for oss å høste fisken vår, da må vi opp med oppholdere og løfter med noto rolig opp, så fisken får klimatisert seg. Rolig og fint. Og så trer vi inn denne pølsen du ser her bak, den gula. Og så drar vi den forsiktig gjennom noto, og så får fisken mot brønnbåten. Så da pumper den ombord og fører den inn til mottaksanlegget vårt. Navnet mitt er Leif Steinar Jensen, og jeg er røkter på Bømlo. Mitt navn er Ola Svensen. Jeg har vært her siden jeg var en liten gutt. Far min startet i 1937, og jeg har overtalt som eier og firma. Og jeg har vært administrerende direktør helt opp til nå. Vi produserer laks i dag, og vi produserer ca. 35 000 tonn med laks. Og ut av da så lager vi filet og porsjoner, ja, som vi sender rundt om i verden. Pre-rigg og filetering, da benytter vi laksens egen evne til å regulere kroppstemperaturen. Laksen kjøler seg naturlig ned selv til en lav temperatur. Og det gjør at vi får veldig lav stress på fisken, vi får høy energi. Og det gjør at vi kan filetere laksen på dag null. Og det gjør at vi har den beste kvaliteten i Norge i dag. Vi har jobbet med Metro over 10 år, og vi kan sende kun den beste Bømlo-kvaliteten til Metro. Vi sender av gårde laksen den samme dagen som vi pakker den. Vi har full sporbarhet på all laksen vår. Vi har satt på en etikett, der ligger en kode som kundene kan gå inn og skanne, og der de kan følge hele turen til laksen, slik at de kan sjekke hvor laksen har kommet fra og når han kom fram.